Frigjøringsdagen og veterandagen ble markert 8. mai over hele landet. På kirkegården i Sola kommune ble det på frigjøringsdagen avduket et minnesmerke over soldater som ga sitt liv. Militærhistorisk forening i Rogaland har gjort en stor jobb ved å identifisere nærmere 650 allierte flymannskaper som ble drept under 2. verdenskrigen. Hvorfor er det så viktig å få på plass et minnesmerke over de her soldatene? Dette er viktig for flere grunner, og først og fremst at vi ikke glemmer. Her var det unge menn fra 14 nasjoner som kom i forbindelse med operasjoner mot over Rogaland og falt for å bekjempe nazismen. Og i tillegg så er det veldig viktig å huske dette offeret som disse gjorde, og at vi da gir en mulighet. For det minnesmerket her, det er for å hedre alle de som aldri fikk en grav. Det er jo graver rett her borte på Sola, og det er andre plasser, men alle de vi hedrer, det er de som ikke fikk en grav. Hvor mange er det egentlig snakk om her? Skremmende mange. Vi skal huske at dette var ungdom i sin beste alder, 18, 19, 20, 21, 22, 22 år gamle. Totalt i operasjoner mot over Rogaland så var det 650 allierte flygere og flymannskaper som falt. Og av de så var det kun 120 som fikk en grav. Resten de forsvant i havet. Hvor lenge har dere jobbet for å få på plass det her minnesmerket? Ja, nå har vi jobbet sammen den gjengen her siden 2012, og det var vel litt ute i, vi har skrevet en bok hvert år siden da, siden 2014. Og det var når vi skrev boka Alarmstart. Det var da vi gikk gjennom, så la oss si at det er en 6-7-8 år kanskje, så har vi hatt dette i hodet og lett etter en lokasjon til å få plassert dette minnesmerket. Hva tror du dette betyr for Sola og Sola kirkegård? Nei, jeg tror det blir en del av en helhet. Nå har vi de allierte gravene, eller de britiske gravene rett her borte. Så har vi plassert denne steinen ved siden av Bautasteinen over de fallende solabuene, for å ikke forstyrre det britiske arrangementet her borte. Så jeg tror det blir en veldig fin, plass, det er noen fine benker så folk kan sitte. For det er jevnlig så blir vi kontaktet av etterkommere av fallende britiske flygere, i stor grad de som vet at det ligger en grav her. Men nå er det en plass for alle, der de kan legge ned en blomsterkvast. Du kan sette dem på benken her, og så kan du minnes, og du kan tenke tilbake. Og det er derfor vi har kalt denne steinen Rock of Remembrance.